Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny vlogg på kanalen. Hvis du ikke kjenner deg igjen, så er det ikke rart. Simen og moren har flyttet på grunn av vannlekkasje forrige leiligheten. Så hvis ikke dere har sett Simens video da forteller at de har flyttet, så gå og sjekk den ut. Uansett, i dag så skal vi handle julegaver. Det er i hvert fall det som er planen da. Å gud, det er snudd litt. Ikke så veldig. Der står bilen min. Ass, det er snø på bilen. Hvorfor ser du sånn rart på meg? Det vi gjorde nå var at vi dro først til Europris, kjørte moren din til Europris og Kiwi. Slutt å prøve å glans han i det lyset. Så takk til Mona Lisa, og her skal vi spise en mix-kebab på tallerken før vi drar videre og skal handle disse julegavene våre. Jeg synes jeg nesten må filme julestemningen her i løten. Ja, sånn ser det ut her da. Er det jo snø her, og så er det en dritdeilig bil som står der. Ass! Vi har fått sånne fantastisk digge brød med fantastisk digg hvitløksmør. De er dritgode. Ser ikke det her nydelig ut? Rate maten din fra 1 til 10. Ja, det er en 10, det vet du. Det er 10, uten å smake på den. Ja. Da er vi ferdig med maten. Se hva jeg har fått forresten. Polkagris, det maste om hele fjor. Jeg vet ikke om det var en metafor for noe annet, men du fikk det noe lær. Du har ikke den der til meg. Vi begynner å få dårlig tid. Ja, vi har to. Når vi er fremme i Amar har vi cirka 2 timer. Det holder til å handle noen julegaver det, altså. Noen julegaver. Vi rekker nok ikke alt. Nei. Der har jeg vært før. Nei, men nå går vi inn. Vi har 2 timer siden. Nå har vi fått kjøpt 3 gaver. Og det er ganske nice med tanke på at gaver tar tid. Julegaver til familien din hun har gjort. Yes! Fornøyd? Ja, jeg synes vi skal gå inn. Det er vanskelig å finne på julegaver da. Vi går inn her. Nei, hvorfor orker ikke jeg kvann? Ok, da har vi vært og handlet en del julegaver på Maxi, men jeg har liksom ikke fått filmet så mye. Jeg føler det blir så mye stress. Ja, du burde bli flinkere til å ta opp kamera og filme litt innen, altså. Det er det folk vil se, vet du. Men det blir jo litt klipp da, men nå skal vi stikke videre til et senter. Kjente stadion, som det heter. Nå har vi vært på Maxi, for noen som er kjent i Amar. Perfekt juletre. Nå kom det drittlys i veien, men se på det fine juletreet der. Det er jo delingen til Simen. Han ønsker seg sånn der. Marcus og Martinus. Her, kan du helle melka du over i den? Å herregud, det var sært. Dei. Bæh, bæh. Hei, hei, er det noe som står og urinerer? Så hvordan synes du dagen har vært så langt? Det var stressende å handle julegaver, men så er det sånn, når vi er ferdig med det, så er det sånn, åh, da er vi ferdig med det, liksom. Nå er vi jo i heaven, der Simen elsker å være. Ja, nå er vi i heaven, altså. Ja, biler og... Biler i tre, da er jeg god på det, da. Hva skjer her, jeg? Fucking gav for deg. Ja, du gjør det, altså. Da slapper jeg å gjøre det. Sånn, og så er den ferdig, den er grei. Nå skal vi finne barneklær. Prøv å finne at ungene dine er til å se ungene dine. Der har vi først kjøpt, eller jeg har kjøpt klær til kids. Og da er vi ferdig med julegavene, eller ikke julegavene, men ferdig med handlene hittil. Det ble ganske mye, det er sikkert kanskje ikke så mye bakom her, men det ble litt. Hellige jul. Ok, så nå har vi kommet oss hjem, inn, teamen sitter og spiller NHL der. Jeg har en liten livestream på telefon, for vi har fortsatt ikke fått noe nett her da. Og der kan dere se det er Liv. Det er mange som skriver hei i chatten nå. Ikke dårlig at det er så mange som er innom og skriver hei. Så det er koselig at mange er innom så sent, for nå er klokka snart 10:30. Og så håper jeg dere likte denne vloggen her. Så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt! Now my heart is a ghost town.